I Asia er papaya dronningen av frukter. Smaken er søt, mild og saftig. Del papayaen på langs og fjern frøene. Del i båter eller skiver. Skallet varierer fra grønt til gult avhengig av modenhet. Spis den gjerne rett fra skallet og press over litt lime eller sitron for ekstra friskhet. Den er også nydelig i fruktsalat og setter deilig sødme på andre salater.